jakke? Nei, noen har stjelt den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg er på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du at du har ingen telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Hva er det? Nei, jeg er veldig kald. Det er kald? Jeg tar skjerpen litt rundt deg. Ja. Skal du hjelpe litt? Ja. Sitt igjen. Ja. Du har helt godt til meg. Du har helt godt, yes. Ja. Tusen takk. Hæ? Å, tusen takk. Hvilken klasse var det du... Hvilken skole er det du gikk på? Ramberg. Ramberg? Vi er fra Moss. Fra Moss? Å, tusen takk.